akkurat poteter en av mine store favoritter. Jeg lager dem selv. Men når du ikke har tid, så finnes det ferske og ferdelagde som gir et toppresultat på bare 15 minutter. Bruk en innfast form, dryss over ost, stek og server. Visste du at ferske fløtepoteter kommer både med og uten hvitløk? Nå vet du det. Og det du vet, har du godt av.